I get you. Nej, jeg er bare jeff han i det. Hold dig lige ved selv, du. Akkurat der ser man stort på. Klammefordel, jeg vil ingenting bedre, men man skal ikke have for store forhåbninger heller. Hold dig heller i livet, du. Det er skjorten av hesten min! Jævla møkkaspill, altså! Ja! Ja, drit meg I han! Ok, det gitt et HV. Yes! Ok, hvor det med en gud da? Det med jeg kan. Ja, Bernhard litt lenger fremme. Ja, men vi prøver altså å dekke hverandre her. De på siden. Det er folk bak oss igjen nå. Ja, det da. Oj helvete, vad fan är det? Oj helvete, vad tror fan är det? Det är en skyldig man. Ja, det är han. Det är jävligt snigel sig upp. Prøver jeg ikke... Ja, hvor du hen? Ja, der du... Bernhard, du må ikke springe her for langt nå! Vi blir angrepet på flanken, du jævlig, her ser du! Okay, skal vi se... Så vi bare kommer oss videre, Erlend? Ja, men de enda bak, altså. Jo, men det kommer de uansett. Det var en rett bak Bernhard nå, så det var greit med... Hva han kom hen fra? Ja, men fra med gaspill. Han død. Bare hiver I mitt tonika, hører jeg. Han nu bak oss igjen! Oi, helvete! Nei, flanke han grep igjen! Nei, de prøver å ta seg i asle! Nei, det preit, så... Ja, men... Jeg ikke har mer noe imot det, men akkurat nå passer det ikke så bra! Ok, oi, helvete! Vi nærmer oss jo noe, du! Man må dekke ryggen her. Det godt, Erlend.
Og der kommer en hel gjeng der også. Det er jævla bra skutt av meg. Ja, men måtte ikke... Ja, jo, men man måtte ikke ha ryggen på... Ja, sant, altså, jeg ble oeket hvis jeg ikke får... Og du... Jeg er tom for sløk, men jeg bruker vanlige ammo på dette holdet spiller ingen rolle. Go to the bounty. Jeg har drept han inne. Oi, helvete. Ja, ja, bare pass, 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 pass her nå! Der kommer flere dus her. Du prøvde å stanse toget. Ja, men vi må ta det roligt. Altså, vi ikke devet da, da stanser jeg i hvert fall toget. Men skal... Hva er det som skjer nå? Nei, faen, faen! Skjer? Nei, jeg gjorde en tabu. Jeg tok ikke en ambo-sjekk før jeg gikk ned tog, men jeg overlevde hans. Med dårlig planlegging. Der er et bounty bak meg her. Og der kommer det siste bounty, jeg ser han også. Han der også. Nei, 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 kan du... Åh, oh, herregud for en ond, ass. Sånn. Jeg ser han her, ser du. Ja, der er han! Det siste bounty er drept! Ja, der kommer folk på siden her! Man må ikke bli cocky nå! Jeg har lyst til å stanse det tog, ikke sant? Men... Åh, der er hjemme folk her! En synlig mann, ja. De gjør sånn... Superman-triks her. Hva er du bare? Faen, jeg dekker ned! Det er jævla hit her, altså! Jeg er med deg. Ja, det er bra. Nå er vi samlet, så vi kan rive her, det kan man være for. Ja, jeg er på veien. Flytt av deg da. Du er i veien. Ikke vær nå kommer det folk bak oss! Nå følger jeg ned! Det der solo og Fortnite-greien, det funker ikke her. Her må vi... Ah, han klarer ikke å oppleve en kasse plutselig. Det er folk bak oss! Dekke bak der. Ja, jobber med saken, men jeg må ha dekning. Du får tag i hestene! Nå blir det hett, ass! Du synes det var hot in the city nå, ass? Kom an! Det er Belzebub. Har du noen som har bounty til meg? Hvor er bantiene hen? De er på toget. Ja, men vi må plukke opp de. Nå slipper vi vogn noen. Vi må ha en kvær da, vet du. Ja, men det er til her. Vi har kværse, vet du. Ro på hestene deres. Altså. Jeg hører folk også, det nytter ikke... Erlend, hvor er du hen? Hvor... Jeg gir på hogen for helvete. Ja, jeg må ha en hest å hive det på. Hvor er hesten din hen? Den er bak deg. Ja, er det den brune?
Den brune, ja. Ja, bare sånn, det er så hjemme hester, sa du. Ja, nå smelter det her. Nei, kom! Kom an, kom! Her må vi bare gasse på, altså! Ja, men man bare får gassen i hasen. Erlend! Du, jeg vil jogge på! Her er det bare å gi gassa på! Ok, er du klare? Men go to the bounty, er det fjerde her? Er det det? Ja, her! Er det dumme folk? Da må vi ha vogn nå! Ok, jeg har vogn, jeg! Jeg har vogn! Men, en av dere kan jo blåne inn med det ene da, men... Men jeg må jo ha dekning som ser, venter. Men, jeg jobber med saken. Hvor faen er det fjerde? Det er markert på kartet da. Ja, jeg ligger inne på toget da. Jeg er inne her og ser, jeg finner det kanskje. Det kom vogn da i alle fall. Jeg trenger jo ikke alle inn der, men... Ja, stemmer jeg stuer i vogn da. Ja, men har vi funnet alle bantjene nå? Erlend? Ja, jeg tror det, ja. Ja, flott. Ja, ja. Jeg tar så sture på... Ja, hvis noen vil sitte på... Hør på en bord! Åja, ok. Du kan sitte på med meg en. Shotgun. Erlend? Ja. Ta i bantjene når jeg er inne i denne bord. Ja, for det kan dette av. Det kan dette av... Nei, du hiver jo bare det sies. Ja. Det er ikke plass til flere. Hvor faen er det jeg hiver inn da? Ja, det var jo så vanskelig. Hva er det du holder på med? Nei, hvordan får jeg det inn? Nå, du trykker sikkert på R eller F eller sånn. Ja, Berna fikk det til. Det står bare dropp. Ja, gi det til Berna du, men... Ja, men vi må få røde gi her. Ja, Berna fikk det. Nei, for det er en gar, det er ikke en... Ja, det er jo ikke bounty. Ok, ja, men det er du som la han jævlen bakpå... Det er du som la han bakpå meg. Har vi alle bountyene nå? Ja. Ja, men skal det da. Det er ingen som vil sitte på siden av meg da, eller ta dere hesterne. Jeg kan sitte på siden, det er jo hvis du... Ja, bare så vær med dekka, vet du, for da... Jeg skal skyte og styre dette faenskapet på samme tid. Jeg trenger bokstavlig tatt en shotgun messenger. Og nå er det eneste å holde seg i livet. Er du med, Bernhard? Bernhard? Bernhard, kom etter oss. Ja, vi må ikke deva nå. Nå er det kjermøretappen igjen her. Har dere helt tonikker sånn, så hiver det i dere. Det er South Park dette her. Man skal ikke drite, jeg skal hente noe du kan drite på. Bare dritt på gulvet, jeg skal tørke meg pinne på. Berna, fyller du etter? Ja, for devve med en av oss, er det fukt uansett ut? Så jeg bare hiver meg alt og sånn, droger og sånt, mens jeg hadde jeg. Du får jo bare ta inn om gangen da, men jeg tror det beste jeg kan. Åh, det smeller! Oi! Berna, hold deg i livet nå! For ja, det er jo lovbra, det er ikke det, Berna! Nei, ja, Bernhard! Ja, faen, nå! Gi gass! Pisk det der dritt uke! For jeg tror vi klarer det her nå, ser dere! Eat that dick like it owes you money! Problemet er så å få den jævla vogna rundt, men... Det er ikke den beste vogna å kjøre dette her, ser du! For da står jeg an vogn i veien! Ja, flott! Ja, flytt deg din jordenstyl! Sånn! Sånn! Det må være teamwork til! Det var piece of cake dette her. Ja. Men det hjelper med tre mann da.
lesson. Leave them outside. I'll get you your feet. Se kan man få først. Hallo, det er sånn crap her. Hva gjør det skjer hos dere? Lå du? Ja, jeg har jo. I helge tid. Nå. Der gutta, boys. Satan, så bærende han ser ut. Unnskyld, vi ser det, altså. Du ser helt nulledes ut.